Hei, jeg vil nå snakke om klede og sko på jærsk. Her det en dame med strømpebukser og en undertrøye. Her det bildet av en truse eller underbukser og en BH. Denne med stroppe. Der finnes også uten stroppe. BH betyr brysthaller. Her en grønn bluse og et hvitt underskjørt. Og her det en kjole. Den har lomme og litt fine farger med mønster. Her det bildet av et belte. En bukse med linninger, og her jo disse hempene for å ha belte i. Der knapp og glidelås i buksa. Underbuksa, eller boxershorts, brukes ofte. Her en t-skjorte. Tilsammen så dette underklæet, de som du har underst. Denne mannen her, han har en skjorte, buksesele, en korte buksa på seg, sokke og sko. På denne siden her så viser det en høghalsa genser eller jumper, en strikkejakke med lange armer. Her det et sett med klær, der det skjørt og jakke, som passer ihop. Det kalles en drakt. Det splitt i skjørtet. Jakken har knapper. Så har du en kåpe. En genser med runde halsåpning. Denne her har en V-åpning. Et skjørt. Så har du sko. Du har finsko, sandaler, tresko, en støvlett eller tursko. Litt sånn halvfine sko det går i, kaller vi for spasersko. Her det bildet av en sokk. Så har du en caps, eller skyggehue, en boblejakke, det jo en vinterjakke, varm og god, med gode krage på. En strikkevest, det står at det en pullover. En vanlig vest, til litt finere bruk. Her det en mann som i fin stasen. Han har dressjakke og bukser. Dressbukser, det en dress. Og han har skjorta og slips. Og det fine krage på skjorta. Her en blæser. Og til slutt så det to personer her i arbeidsklær. Jeg vil jo kalle dette en snikkerbukse. Det står en overall. Og her et forklæ på denne personen. Men arbeidsklæ, det vi bruker mest.